hvor du var med og sang. Selv om du ikke kan engelsk kanskje, så allikevel så teksten handler om at vi erkjenner at vi trenger Jesus mer for hver eneste dag som går. Vi er så avhengig av hans nåde og av hans kraft til å klare å leve kristenlivet sånn som det er ment. Og vi prøver i egen kraft å få til å leve dette livet, og vi prøver å ta oss sammen og være flinke kristne. Men vi blir jo så slitne av det. Jeg blir så fryktelig sliten av å prøve å være flink kristen. Jeg har prøvd det. Og det var ikke noe for meg, det også. Og så når man da skulle prøve å vinne mennesker, så var man så sliten. Og så tenkte man, så skulle man spørre folk, vil du ha det jeg har? Og de sa nei takk. Men de ønsket ikke å ha det der kristenlivet som handlet om så mye slit. Fordi Jesus kom for å kjøpe oss fri. Amen. Han kom for å kjøpe oss fri ifra skal ikke, må ikke, ta ikke, rør ikke. Han kom for å kjøpe oss fri ifra alle fasader og alle sånne greier om at vi må få det til. Og da tenker jeg, nå snakker vi. Her kan jeg kanskje klare å få det til. Fordi at når jeg slipper å få det til, da kanskje jeg kan få det til. Ja. Selv om jeg er søring, så skjønner du hva jeg sier, sant? Dere kan jo alt. Jeg møtte jo til og med på en herlig sånn trønder borti her, med bart og hele pakka. Det var nydelig. Jeg hadde lyst til å ta meg på møte, men vet du, han skulle i konfirmasjon. Jeg begriper mye mer moro å dra på møte. Ja. Men jeg vil bare si akkurat for den teksten, så den her, I need you more. Jeg trenger deg mer. Mer enn i går. Når du setter stemme på de orda, så har du en hel himmel som lytter. Amen. Takk, Jesus. Hele himmelen lytter til ditt hjerte når du sier og erkjenner at jeg trenger deg, Jesus. Jeg trenger deg, og jeg trenger mer. Det jeg fikk i går, ja, det var herlig, men jeg må ha mer. Jeg er nødt til å ha mer. Og det er så herlig, for det ble jo sagt her om disse som har kommet herfra og derfra. Og jeg synes det er jo så herlig, for vi har jo, jeg skal ikke drive og henge dem ut da, men dere bør snakke med dem etterpå. Vi har jo to damer her som var i Ballangen for 14 dager siden. Og de hadde en herlig helg i Ballangen. Men tror du ikke jammen om å melde seg på en tur til? Altså, de har reist langt. Og de har brukt mange timer på å reise. Fordi de har erkjent at, vet du, jeg trenger mer. Jeg må ha mer. Jeg kjenner at jeg må ha mer. Det var ikke nok med den fantastiske helgen som jeg hadde, for de kom jo på torsdag kveld, og Gud var full fart over dem med en gang, og de fikk et møte med Jesus lenge før de kom inn døra, tror jeg da. Men i hvert fall innen de kom inn døra, så rakk de jo ikke komme inn i stua en gang, så var Guds kraft der. Og det ble jo helt fantastisk, den biten der, men så var det jo fredag og lørdag og søndag, og til og med altså helt ute i timene over faktisk til mandag, fordi at de hang jo der til jeg skulle hjem dagen etter sammen med. Så der, vi bryr oss ikke om klokker når vi er sammen sånn. Klokker er pst. Gud bryr seg ikke om klokker. Han er. Så, og de fikk jo virkelig masse fra Jesus. Masse fra Jesus. De betjente og ble betjent og fikk lov. Og enda så kommer de da, det tok ikke mange dager, så melder de seg på klikk. Vi skal på neste runde. Ja. Og vet du, sånt liker Jesus. Han lytter til de som legger alt til sies, fordi de sier, vet du, de erkjenner, jeg trenger mer. Jeg må ha mer. Og så har vi selvfølgelig sånne ting som at vi har familie, og vi har forskjellige, selvfølgelig, vi har jo jobb. Altså, noen har jo jobb også. Det har jo ikke jeg. Ja, ikke sånn. Ikke sånn er det at jeg må liksom stemple inn da og gå da. Min jobb, den består i at jeg studerer skriften stort sett i timesvis når jeg er hjemme, og så er jeg her og prater. Det kan ikke være så vanskelig. Det er fordi at når Jesus
kalte meg da, så hadde ikke jeg sånn 8 engler på besøk før frokost eller noe sånt. Nei, jeg har ikke sett deg før, jeg. Ingenting. Men i hvert fall... Men jeg har ikke sett noen ting av det der, men altså, og han kalte meg, jeg opplevde at han kalte meg, men jeg, det var ikke noe skrift på veggen, det var liksom ikke noe sånn, å, Solfrid, du skal gå, liksom, det var ikke noe sånn, ikke det helt tatt. Men jeg tenkte, jeg kjente jo hjertet mitt at det var noe, og så begynner jeg å protestere da, selvfølgelig, for vi må jo protestere når Jesus ber deg om noe, det er viktig. Alle dere kan det der, protestere, ja. Ja, men du skjønner ikke akkurat nå, Jesus, for jeg er ikke bra nok, jeg er ikke god nok, jeg må det først, jeg må det først, jeg må det først. Og det sa jo jeg også, når han kom, og så sier jeg, kan ingenting. Jeg kan ikke noe. For altså, jeg har en bakgrunn som gjør at jeg har jo minimalt med skolegang. Det er absolutt ikke noe å anbefale. Ikke å skryte av i det hele tatt, men jeg bare sier det som det er. Jeg har ikke masse doktorfil, et eller annet greier. Jeg har ikke noe, ingen grader. Jeg har liksom bare meg, da. Og så jeg protesterte, jeg hadde lange lister, jeg hadde argumentert med Jesus, selvfølgelig må du skjønne, du kan ikke bruke meg til dette her, jeg kan ingenting, jeg tror jeg pratet med en, jeg må ha pratet etter hvertfall i en time, det må jeg ha gjort, det er jeg helt sikker på. Jeg forklarte han nøye at dette her, det stemmer ikke, og bare sånn, hvis han ikke hadde fått det med seg da, så måtte jeg også forklare at jeg er dame. Og det, jeg kan jo ikke være predikant da, for det var jo noen som hadde fortalt meg at det kunne jeg jo ikke da. Og så i tillegg så var jo det at, og i bygda min da, så er de imot kvinnelige prester. Det er ikke populært. Og så i tillegg så hadde jeg jo da en jente på da 5 år. Og etter hvert så fikk jeg jo en til, og da tenkte jeg, det kan jeg ikke, fordi at mitt første kall, det måtte jo være å være hjemme med barn. Og det var jo mannen min som skulle gå og ut. Han ville jo ikke gå noen plass, han ville bare gå på arbeid. Og så fiske og jakte da. Og så, det var det han ville. Men så jeg hadde jo alle argumentene klare, sånn ordentlig lina dem opp for Jesus, og så sier han bare en enkel ting, sier han, jo, du kan en ting, sier han. Prate. Kvinnfolk kan prate, ass. De prater og prater og prater og prater, og det kan, hvis du gir nebbet ditt til Gud, så kan han faktisk bruke det, ass. Utrolig nok. Vet du, jeg snakket høye her, de har snakket... I mange år. Og jeg har ikke alltid latt tunga mi være i Jesus sin varetekt. Men jeg prøver. Jeg prøver. Så godt jeg kan. Men det er det her med ord. Og det er sånn... når jeg kommer hit, eller når jeg kommer og starter på en sånn helg, så vet jeg aldri hvor jeg skal begynne. Jeg vet jo i hvert fall ikke hvor jeg slutter igjen. Det hender jeg begynner et eller annet sted, da, men det er ingen som vet. Altså, for jeg ankommer for aldri mer å returnere. Men, hvis vi på en måte, vi stiller oss bare åpne for Gud, så får han bare gjøre det han har lyst til. Sant? Men jeg har jo da det her som Id nevnte på det at han har gitt meg en overskrift over denne helgen. For jeg ventet lenge, for vanligvis så får jeg overskriftene, og de er gitt meg. Og så var det det, så fikk jeg litt spørsmål her da, i forhold til plakat og sånn. Ja, men hva skal det hete? Og jeg hadde ikke noe svar. Og jeg tenkte, og jeg prøvde å tenke, ja, det var en fin overskrift. Nei, det og det. Og jeg fikk jo ingen verdens ting. Det var helt håpløst for meg. Det var ikke snakk om at denne hjernen ville tikke inn en overskrift for denne helgen. Så det sto jo bare åpent. Og så var vi i Ballangen. Det er Ballangen, det er liksom et eller annet, ja. Og på Sortland naturligvis, for her er det mye som skjer. Men, uansett, så var jeg i Ballangen, og siste dagen der, så hadde predikanten fri. På dagtid, ikke på kveldstid, men det var altså da meg. Og midt i det her så skjer en hel masse ting, men i hvert fall midt i det her så får jeg overskriften tydelig rett ifra Jesu munn. Rett ifra munnen til sjefen selv. Og hvor han da sier, ganske klart, han sier, tro meg. Og så prøver jeg å formidle det her videre. Og så sier jeg det at han sier, tro meg. Og jeg pratet så lavt da, at kanskje du får greie på hvorfor. Men i hvert fall så skulle jo da dette sies videre ut i salen, at han sier, og da ble det sagt ut, han sier, tro på meg. Og jeg protesterte vilt, nei, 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 det er ikke det han sier.
Han sier ikke tro på meg. Han sier tro meg. Og det er en veldig stor forskjell. Og så kjente jeg det var overskriften for denne helgen. Her. At han sier tro meg. Med utropstegn. Tro meg. Tro meg for større ting. Tro meg for det jeg har sagt deg. Tro meg. Gå på de to ordene. Og det er, og ord er så utrolig viktig. Det er så utrolig viktig. Jesus, nå ber jeg om at du hjelper meg til å ikke bare skravle som et annet kvinnfolk, men at du gir meg ord som skaper noe som du har tenkt. Takk, Jesus, at du vokter leppene våre. Vokt mine. Så jeg taler det som du har tenkt. Og så ber jeg her om at vi har åpne hjerter, meg selv inkludert, til å høre hva ånden har å si til oss i kveld. Amen. Hebreerbrevet 4. Jeg har liksom kommet dit, og så har jeg ikke klart å komme ut igjen. Jeg vet ikke om du har hatt det sånn noen gang når du leser Bibelen, at du plutselig så kommer du inn et sted, så kommer du ikke ut igjen. Du får liksom ikke... Det blir sånn at de tingene som står der, de bare setter seg fast, og det jobber i systemet. Og her er det sånn for meg da. Så... Dette her, det jobber i systemet hele veien, og da tenker jeg at ja, vi får bare la det komme ut. Hebreerbrevet 4. Og så har jeg lånt meg briller. Halleluja, for lånte briller. De trenger en puss, ja. Om begripe det. Ja. Jeg ser i hvert fall. Kjære Jesus. Hebreerbrevet kapittel 4. Og i vers 2. Nei, vet du hva? Jeg tror faktisk vi skal ta fra vers 1 for en gang skyld. Det gjør ingenting. La oss derfor ta oss i vare, så ikke noen av dere skal vise seg å være blitt liggende etter. For løftet om å komme inn til hans hvile gjelder ennå. Hans hvile. For det glade budskap er blitt forkynt for oss, like som for dem. Og så står det, men ordet som de hørte ble til ingen nytte for dem, fordi det ikke ved troen var smeltet sammen med dem som hørte det. Mulig du har en annen oversettelse, men det var denne oversettelsen her som ble viktig for meg. Fordi at jeg var, altså, du vet, du har sånne dager som du egentlig ikke, du skulle ha satt deg ned og lest, men du får liksom ikke lest, for du har 1000 ting du skal gjøre. Jeg hadde en sånn dag at jeg hadde så mye jeg skulle gjøre. Og da holdt jeg jo på å surre med mitt, og plutselig så kommer dette bibelverset opp i hodet på meg. Og jeg merker at det er akkurat det. Ordet som de hørte ble til ingen nytte for dem, fordi det ikke ved troen var smeltet sammen med dem som hørte det. Og det var ordet smeltet som var viktig for meg. Det er derfor jeg snakker om oversettelser. Fordi at noen oversettelser, de kan, altså selvfølgelig så er det jo, altså, de betyr jo egentlig det samme, men siden jeg kjente at det kom opp i min ånd, så tror jeg det var noe Jesus ville vise meg da. Jeg regner med det, når det plutselig popper opp i hodet på meg et bibelvers, så er det noe han ønsker å fortelle. Og i hvert fall da, så var det dette her med smelte, og da blir jeg sånn at da går jeg og småtygger på og tenker, smelte, smelte, smelte. Hva skal til for at noen skal smelte? Varme. Varme, ja. Og hva slags varme er det Gud snakker om når han snakker om at ting skal smelte? Han snakker om ild. Helligånd kommer som en varme, kommer som en ild. Og det står jo også sånne ting som at Jesus han skal døpe dere i den hellige ånd og ild. Og dere som kjenner meg, dere vet at dette er noe som ligger på hjertet mitt. At vi må ha en sånn utrustning, at vi må faktisk kunne være brennende kristne, ikke bare i ordet. Ikke bare å være liksom, ja, et ord, altså late som vi er veldig brennende, og så er vi jo ikke det egentlig, det hele tatt. Og da
tenker jeg at ord, vi hører så mange ord. Vi sier så mange ord. Vi bekjenner så mange ord. Men tror vi det vi hører? Tror vi det vi sier? Tror vi på det? Ja. Ja. En som gjør det. Vet du hva, jeg skal være bånd ærlig. Jeg skal fortelle at mange ganger så sjøs så tror ikke jeg på halvparten av det jeg sier. Men jeg ser det står. Jeg ser det står skrevet. Og jeg vet at det er sant fordi det står der. Men for meg er det ikke en sannhet akkurat her og nå. Så det er ikke smelta til tro. Og ergo så klarer ikke jeg å gripe det fordi at det ikke... Altså, jeg kjenner at det er et sånn, ja, for alle andre kanskje, men ikke helt for meg. Det er ikke blitt en sannhet i mitt liv. Så ja, det er en sannhet i boka, men det er ikke en sannhet i mitt liv. Og ergo så kjenner jeg at, litt usikker på om jeg egentlig tror det jeg leser. For hvis jeg hadde trodd det jeg leste, så burde jeg oppført meg litt annerledes. Kanskje? Aha. Ja. Vi sier, der hvor to og tre er samlet i hans navn, er han midt iblant oss. Ja, vi sier jo det. Det er sant det? Ja, det er veldig sant. Ja. Har du sett den? Har du sett at han er midt iblant oss? Ja, hvordan kan man tro det da hvis ikke man... Men det er jo sånn. Det står jo der. Ja, det står jo der. Ja. Ja, ikke sant? Men det er jo sånn som, hvis ikke jeg misforstod helt i sted, når vi sto her og ba, så plutselig så sier jo du, Roy, at han står jo her rett foran meg. Og det første instinktet ditt var at du ville ned på kne. Det var første instinktet. Vær så snill, jeg må ned på kne. Jeg klarer ikke å la være, jeg må ned på kne. Og jeg tenker det at hvis jeg virkelig tror at Jesus er akkurat her nå, som skriften sier, så regner jeg med at jeg vil oppføre meg deretter. Og tenk når du kommer på møte, og du tenker Jesus er der. Og så sitter man... Tror vi at Jesus er på møte? Og nå mener du ikke jeg det så fordømmende, jeg bare tenker litt sånn, vi må tenke litt over hva vi driver med. Vi leker ikke kristne. Vi leker ikke menighet. Jesus, han er midt iblant oss. Jesus, han har sagt det, og han er midt iblant oss, og han virker midt iblant oss. Og han er den han sier seg å være. Og det er noe med dette her med at hvis jeg virkelig tror at han er til stede, så gjør det noe med meg. I forhold til hvordan jeg behandler deg. Og hvordan jeg oppfører meg i lovsang, i bønn, i måten jeg framstiller orda på, og alle disse tingene, sant? Og jeg tror det at han, at gjennom disse her, så jeg vil at han, jeg tror han ønsker å si det sånn, tro meg! Han ønsker å si til sin menighet, tro meg! Ikke bare tro på meg, men tro meg. Jeg er den første og den siste. Jeg er den levende Gud. Jeg er din konge. Jeg er din herre. Jeg er din lege. Jeg er din utfrier. Jeg er han som døde på korset og løser deg ut av all sykdom og all straff og all dom. Jeg er. Ja. Og jeg tenker at noen ganger det må komme liksom fra hodet og bare at vi sier det med og ned i hjertet vårt. For da er det så mye lettere å være kristen. Jeg synes det er mye enklere å være kristen når jeg faktisk begynner å tro på det jeg tror på. Det er en fordel å tro på det du tror på, sant? Ja. Ja, vi må jo... Det, altså, jeg er veldig opptatt av sannhet. Jeg skal ha ekte vare. Jeg skal ha det totalt. Det er sånn... Altså, jeg har jo vokst opp i et ikke-kristent miljø. Og der... var vi litt opptatt av at ting skulle være ekte vare.
Og jeg var en sånn en da, som alltid skulle ha ekte vare. Så kan du si altså den gangen som jeg da, jeg skulle ha 100% og jeg da var sånn, kan du si som jeg gikk på ungdomsskolen da, så var det jo da skulle du da, alle skulle prøve å røyke for eksempel. Ja. Solfrid gikk rett på karva blad. Bam. Hvis du ikke vet hva det er, så er det det sterkeste. Det er det sterkeste. Og jeg skal si det den satt i fletta. Fordi at det, liksom, jeg skulle ha, så skulle jeg ha skikkelig. Da skulle jeg ha ordentlig. Da skulle jeg kjenne hva jeg holdt på med. Da, jeg var sånn. Du er kanskje ikke sånn da. Men altså, jeg skal liksom, jeg skal vite hva jeg gjør, og jeg skal gjøre det 100%. Jeg er sånn, veldig. Alt skal være veldig. Og sånn ble det jo da når jeg etter hvert begynte med litt sånn festing og sånne ting også. Og så hadde jeg jo en pappa som brant hjemme, så vi lærte oss hvordan vi skulle finne ut hvordan det var rett. Og det var liksom, på en måte, alt skulle være sånn. Og når jeg da ble frelst, da skulle jeg ha rent, ja. Jeg skulle ha alt. Jeg skulle ha alle bokstavene skulle jeg se i virksomhet. Alt sammen skulle ikke være noe tull eller noe sånt noe. For jeg var vant til det at alltid er, altså, ser jeg det, så er det sånn. Jeg er veldig svart-hvit, da. Mm. Og så når jeg ble frelst, så trodde jeg hele boka, ja. Totalt. Hver eneste bokstav, hver eneste komma, hver eneste alt sammen. Men så skjedde noe fantastisk i livet mitt, som gjorde at jeg sovna sånn passelig dullete bort i et hjørne. Og det het menighet. Og menigheten var ikke så veldig het. Det var kanskje litt hetere på litt andre ting, men i hvert fall så var det noe så at det, fordi at det, akkurat da så var det, jeg var kanskje litt mye å håndtere da. Så de visste ikke helt hvordan de skulle håndtere meg, for jeg var jo armer og bein, og alt skulle være veldig, og jeg kom jo helt opp i nesa på alle de eldre, og jeg hadde jo ikke noe visdom, vet du. Opp i nesa på dem, så jeg tror ikke på det som står her. Det var jo ikke pent det da. Jeg kunne jo behandle dem med litt respekt da, hvis jeg hadde lest det som stod om det i boka. Men uansett da, så ble det sånn at jeg tenkte, ja, men da er det kanskje ikke sånn da. Da er det kanskje. Og så begynte jeg å bakke unna, og bakke unna, og bakke unna. Kanskje det ikke er sånn. Kanskje ikke stemmer. Kanskje egentlig noe av dette her er bare sånn tolkninger. Kanskje noe av skriftene egentlig ikke er ment sånn som det står. Og så begynte den største løgnen av dem alle. Som var helt ifra begynnelsen. Har Gud virkelig sagt? Har Gud virkelig sagt? Og så begynte jeg å tvile. For jeg så ikke det som jeg leste. Jeg så ikke resultatene som jeg trodde skulle følge. Og disse tegn skal følge den som tror. Og jeg så det ikke. Så begynte jeg å rygge tilbake på det som jeg opprinnelig trodde. Men du skjønner det. At jeg ga meg ikke, for jeg er sta. Jeg er så sta. Så jeg ga meg ikke, så jeg tenkte, ja, jeg ser ikke, men jeg går. Jeg ser ikke, men jeg går. Jeg ser ikke, jeg tramper i vei, for jeg tenker, jaha, jeg har sagt ja, da får jeg gå da. Og så kommer da dette øyeblikket som de fleste av dere vet om, hvor plutselig ilden kom, og det ble smeltet. Plutselig ble troen min smeltet sammen med ordet, og plutselig så ble det en ild inni meg som gjorde at det skapte en dypere, sterkere tro at kanskje det stemmer allikevel. Kanskje allikevel at jeg kan gå på det. Og dermed i ren galskap så kastet jeg meg ut og begynte med en gang å si, ok, da begynner jeg på nytt, Jesus. Fra scratch. Ok, det som står her, det er sant. Og så begynte jeg å gå i det og vandre i det, og det holder jeg fortsatt på med. Og jeg gir meg ikke, for jeg skal se hver eneste bokstav i sannhet, i hver eneste menighet, i hver eneste liv, i hver eneste. Jeg gir meg ikke, når jeg ser det, da skal jeg ha det. Jeg håper du er litt sånn. Jeg håper du er litt sånn. Jeg har sett noen ting. Jeg har sett noen ting over denne menigheten her, som jeg også har nevnt før. Jeg skal ikke nevne det så veldig mye sånn massivt, men jeg har sett faktisk det at det er mennesker som har hatt hjerneskader som skal bli reparert. Det har jeg sett. Og det er jo liksom en sånn vanlig sånn at ja, men det er mye bedre at vi ber jo for hodepiner og migrener, og vi ber for muskelsverk og alt sånt nå. Men plutselig så har jeg fått det for meg da, at det her, spesielt her, så har jeg en veldig tro for at Gud skal skape nye nervebaner i hodet på mennesker. Ja,
ikke anelse hvorfor jeg har fått det i huet, men du skal være helt sikker på at når jeg har fått det i huet, så skal du bli så helbredet som du greier å få. Altså, for jeg skal trykke det ordet opp. Jeg gir meg ikke, for jeg skal se det. Jeg skal se det at den Gud som jeg tjener, han er fullt ut i stand til å fjerne alt av sånne ting. Han kan ta demens og Alzheimer og Parkinson og jeg vet ikke alt hva det heter en gang. Han vet det. Han er levende opptatt av at mennesker skal bli satt totalt fri. Og det tror jeg på. Og han sier, tro meg. Og jeg tror han for det. Og jeg har en sånn som jeg ikke har sjekket enda, så jeg må sjekke det først før jeg kommer tilbake til det. Men jeg tror faktisk muligens at dere har et lite mirakel midt iblant dere her i menigheten. Men jeg må vente til han kommer så jeg får snakket med han og få spurt og så jeg får fakta. For det å drive hause opp at vi har helbredelser her og der uten at det har skjedd, jeg må ha fakta på bordet når jeg ser at det er sånn. Men jeg har en veldig sterk mistanke om at Gud har allerede vært på ferde med en her. Og det er ikke den siste. Vi går på ord. Vi går på skriften. Vi går på det. Og det er ikke snakk om noe annet i det hele tatt enn at vi skal gjøre det. Og det skal vi gjøre denne helgen her. Denne helgen her skal vi ta Gud på alvor. Denne helgen her, de løftene som han har gitt til deg, de skal du få lov å ta på alvor. Jeg tar dem på blodig alvor. Har du fått et løfte, så skal vi stå, vi skal sette foten på det, og vi skal se det. For jeg er så lei av ord. Jeg er så lei av fine sanger og fraser og dikt. Og jeg elsker både sanger og fraser og dikt, altså bare så du ikke tror noe annet. Men jeg er så lei av tomme ord. Vi sitter og synger og jeg vil gi deg alt. Jeg vil gi deg alt. Altså, for vi synger det så mange ganger, og de første gangene vi sang det, så sang vi det med iver, vi sang det med brann, og vi sang det sånn, det gjorde meg i taket. Men kan du si på gang nummer 377, så ble det liksom litt sånn, jeg vil gi deg alt, alt, liksom, ja. Er det bare meg? Ja, dere er jo så heldige. Og jeg synger for eksempel, en av mine vakre, altså jeg elsker en av disse her evangelietoner som heter Jesus den eneste. Og jeg elsker den sangen, jeg elsker den. Og jeg hadde hørt den så mange ganger og ikke hørt etter i det hele tatt, for jeg har lært meg det her. Så har du lært det, ikke sant? Du har lært hele sangen. Og så begynte jeg å tenke, hva er det jeg synger? Og så begynte jeg å smake på Jesus den eneste. Og så fortsatte jeg nedover, og så ble det ene verset etter det andre verset, og til slutt så ble det sånn en hel preken. Jeg er så lei av tomme ord. Jeg er så lei av alle Gud velsigner deg, som ikke på en måte, som bare er sånn vi sier. Jeg er så lei av alle sånne, altså, det er sikkert ikke riktig å si det, men jeg sier det likevel. Altså, jeg er så lei av alle sånne amen og halleluja hit og her og opp og hei, uten noe substans. Jeg elsker når det ropes ifra hjertet. Da elsker jeg det. Jeg elsker det når mennesker ler ut av den hellige ånd, og det bare kommer. Men når det bare blir sånn, altså, da får jeg helt sånn, jeg beklager altså, jeg er sikkert, men jeg var et sted en gang, det kan jeg fortelle. Jeg trenger ikke fortelle hvor. Det var ikke i Norge. Det kan jeg fortelle. Ja. Det går bra. Ja. Og det var et fantastisk møte. Det var, altså, det var jo ikke jeg som preka da, det var derfor det var så bra. Og da, og lovsangen var jo helt enorm, og det var så nydelig, det var så gudsnærvær i det møtet. Fantastisk! Og det var masse folk. Og så predikanten var bare helt, altså hadde et gudsnærvær som var helt fantastisk. Et sånt menneske som er overgitt, sånn som han der. Sånn. Ja, sånn man må bli, skjønner du, for salmelsen. Ja, men så vil vi holde deg på sporet nå. Når du var ferdig med å prate da, og sånt nå, vet du, Guds nærvær var helt enormt. Og så skulle du liksom gå over i ettermøte og i den biten der sånn. Så var det et stykke liksom fra der hvor jeg satt da og fram til plattformen. Og det var mye folk og mye rader og litt sånn. Men det som da skjedde, det var det at jeg kunne merke ifra det området hvor Guds ord var blitt talt.
Så fra det området så begynte det å bølge. En bølge av Guds herlighet. Du kunne kjenne de der bølgene som bare gikk. Altså, du kunne ikke se dem, men du kjente den der, en sånn massiv, en sånn utrolig av Guds herlighet som bare bølget og bølget og bølget. Og så hørte jeg lav lovsang om hans hellighet og renhet. Bare lav. Ikke noen som drev og briljerte med over- og undertoner og alt det greiene der. Sånn, nei, bare etter bare nydelig tilbedelse. Det var helt lavt, nesten som en hvisken. Og du kunne merke hvordan Guds ånd bare bølga og bølga. Og jeg satt der og bare tenkte, hit, hit, ha. Jeg vil, ha. Jeg vil ha, jeg må ha, jeg skal ha, jeg må, Gud, jeg må ha. Og så plutselig så var det noen bakom som hadde lært at alle hellige møter så skal man le hysterisk. To stykker baki der. Og jeg bare, slutt, vær så snill, slutt. For jeg liksom kjenner dere ikke nærværet. Og de var jo vant til at sånn gjorde de på sine møter. Og det var sikkert ikke noe, men de var vant til det var sånn det var, de var lært opp til at sånn gjorde de på sine møter. Vi kan ikke bare gjøre ting fordi vi har lært det. Men i hvert fall, det gjorde sånn at det føltes helt forferdelig. Så i desperasjon så går jeg ut av benkeraden og nesten krabber oppover for å komme opp der hvor nærværet er. Fordi at det er noe med Guds nærvær, det er så tiltrekkende. Det er så tiltrekkende at du bare må. Du må inn i det, du må inn der, for du vet, der er Gud. Og da blir du lei av folk som bare gjør det de pleier å gjøre. Og fordi at det er sånn de pleier å gjøre. Og det var faktisk flere andre som syntes det var ubehagelig. Og jeg har ikke lyst til å snakke negativt om dem, for de gjorde det de kjente i sitt hjerte. Men det berørte, det gjorde noe med Guds nærvære som gjorde at det kom jo ikke bakover. Jeg ventet jo på at bølget skulle liksom bare slå over hele gjengen, ja. Tenkte jeg, for Gud er Gud. Og så var det liksom noe som bare... Og det handler om det at Gud er hellig. Ja. Han er hellig. Han er så utrolig hellig. Hans nærvær kan vi merke så mye som vi vil her denne helgen. Men det er så mye som du vil. Så mye som du slipper han til. Her sånn pleier det å være sånn, altså, og også de andre stedene, men nå snakker jeg om her. Her er det mange ganger sånn at vi betjener etter møtet, og så er det noen som går ut og drikker kaffe, og så skjer det fortsatt ting her, så kommer de inn igjen, og så blir de betjent, og så går de ut igjen, altså det er... Og mange ganger så møtene her, de går over kanskje både 2, 3 og 4 timer. Nei, men det har jeg ikke tid til, Solfrid, jeg må jo se nyhetene. Ja, vær så god. Helt i orden. Men jeg vil være midt i Guds nærvær. Det er det eneste jeg vil ha. Det er ikke noe annet som kan tilfredsstille et menneske. Enten det kjenner Gud eller ikke. Det er ikke noe annet som kan mette en sjel annet enn Guds nærvær. Ingenting annet. Alt annet kjennes bare som tomhet. Alt annet er bare sånne tomme brønner som du bare er innom og drikker en gang iblant. Men Guds nærvær, det er så ekstremt viktig og så ekstremt hellig. Og hadde noen av dere vært her, sånn, altså, noen var jo her, men altså, noen av dere som dessverre ikke fikk muligheten til å være her i begynnelsen, det var så ekstremt vakkert. Fordi at når vi sto her, vi pleier å samles i ring før møtet. Og det er velkommen for alle. Det er ikke noe sånn at det er liksom bare liksom sangerne og sånn. Det er alle kan få lov å komme og bare være med før møtet. Og så kommer Guds nærvær så fantastisk og så hellig. Og så opplever vi da at en av oss bare bøyer seg ned innenfor Jesus. I tilbedelse. Og hvor vakkert det er. Når du ikke bryr deg om at egentlig skulle jeg gjort dit, og jeg skulle ha gjort datt, og egentlig så burde jeg vært der, og jeg skulle ha gjort sånn, og folk ser meg jo. Men midt oppi det her,
så bare så er det en total overgivelse til Jesus. Og det som er så fantastisk er når du har den totale overgivelsen, så får Jesus muligheten til å gjøre kirurgi på deg. Så får han lov å bytte ut og ordne oss, er ikke kristenlivet noe strev lenger. Da blir troa og ordet smelta sammen i Den hellige ånd. Og så begynner ting å skje. Og det er det vi vil, er det ikke det da? Jeg er lei av å bli underholdt på møter. Jeg er så lei av å bli underholdt at det. For meg så blir det nesten en sånn tomhet og atter tomhet, fordi at jeg kjenner at jeg må ha noe mer. Og du vet at når folk begynner å skjønne at Jesus er på møtene, og manifesterer seg på møtene, ikke bare en og annen, men at han manifesterer seg, så kommer de. Da kommer de. Og da kommer de ikke fordi at vi synger fine sanger, de kommer fordi at Gud er på møte. For vi kommer jo for å møte Jesus, er det ikke han vi kommer for å møte da? Ja, det er jo han. Kjære Jesus. Oi, oi, oi. De fleste av dere vet hva som er agendaen min stort sett, når jeg har disse her, at jeg kommer romlende denne veien. Min agenda, den er veldig enkel. Det er at jeg vil at du skal møte Jesus ansikt til ansikt. Og så får han gjøre hva han vil med deg. Det er ikke noe, det er ikke så veldig mye undertoner i det. Jeg vil, hvis det er noe jeg kan være med å bidra til, som gjør at du er så sulten og så desperat etter Jesus, at du er villig til å gå helt opp i ansiktet på han og la han gjøre hva han vil, da vet jeg at da vil du få det du ber om. Og det handler ikke om meg, om hva slags gaver jeg måtte inneha et eller annet slag. Det handler ikke om meg i det hele tatt. Det handler bare om at jeg får lov til å forkynne ordet og rydde en plattform. Og så kommer han som er ordet og stadfester. For ordet ble kjød og tok bolig iblant oss. Så når ordet blir få kjøtt på beina for deg, da, for å si det sånn, så blir det virkelighet for deg. Og når du ser det, så er det ditt. Det du ser, gir deg. Amen. Jeg skal ikke dra ut tida på noe sånt når det gjelder tale i dag, fordi at vi har i morgen, så starter vi egentlig klokka 11. Jeg sier egentlig. Jeg starter med lovsang veldig tidlig, så det er aldri godt å vite når jeg begynner, men når du begynner, det enda verre kanskje. Men vi starter klokka 11, og vi skal også ha møte på kvelden, men alt som Tormod sa, det går gjerne i ett. Så lenge Jesus er fokuset ditt, så ønsker han å betjene deg hele veien. Og han blir også med deg hjem fra møtet. Jeg tror muligens at jeg kommer til å fortelle deg hva som skjedde i forbindelse med det at han sa tro meg. Fordi at det, jeg sier jeg tror muligens, fordi at det er så hellig. Det er så hellig, og det er så rent, og det er så viktig, og det er så viktig for meg at du tar imot det som den skatten det er. Så det kommer til å komme denne helgen her, og denne helgen her så kommer det også til å komme du som tørster og sulter og hungrer, du kommer til å bli berørt av Guds ild. Og det er kanskje litt sånn stort å si det at det så, du kommer til å bli berørt av Guds ild, men jeg tror faktisk det er sånn. Jeg føler at han har sagt det til meg. At den som vil, kan få lov til å oppleve det nå, denne helgen her. Noen av dere har opplevd det, noen er blitt forberedt på det, og vi trenger Guds ild i livet for å være brennende kristne. Så jeg tror det kommer til å skje, og i tillegg så er det masse annet som kommer til å skje. Vi er jo vant til det at det skjer både helbredelser og alt, det er jo helt normalt. Så ha forventning. Men husk, det han har sagt i forhold til denne helgen, og at du kommer hit, så har han sagt, tro meg. Når vi går over i forbønnsdelen av den biten her, sånn, så vil jeg ikke at du skal tenke, jeg tror på predikanten. Jeg tror på forkynnelsen. Eller jeg tror på den følelsen at nå kjennes det så godt. Men gå inn for Jesus og si, jeg tror deg. Jeg tror deg. Og ingen andre.
Jeg tror bare på deg. Og da vil han stadfeste sitt ord i ditt liv. Og det er ikke en følelse. Selvfølgelig kan du ha en følelse. Men du må vite det at hvis du tror han, så i det øyeblikket du ber han om noe, så skal du vite der det satt i gang en prosess. Kanskje det skjer i et øyeblikk, eller kanskje, men prosessen den er i gang. Tro meg, sier Jesus. Ikke tro på en opphauset stemning og sånn karismatiske visvass og sånt, men tro meg. Det er bare Jesus dette handler om. Fader, Sønn og Hellige Ånd er til stede i dette rommet, i dette lokalet. Han ønsker å berøre hver enkelt. Så der resten er egentlig opp til deg. For Jesus er her. Amen. Skal vi be sammen? Du må gjerne stå hvis du har lyst. Jeg liker det at vi reiser oss for kongen. Du må ikke. Vi må ingenting. Vi er fri, skjønner du. Halleluja. Er så godt. Det er noen som sier, åh, for meg er det at jeg skal stå hele tiden. Så jeg liker å ligge. Ja, ja, men så ligg da. Eller rull, eller hva du gjør, hva du vil. Jesus er god. Halleluja. Jesus. Jeg anbefaler dere en ting, jeg skal bare si det sånn kjapt, at hvis dere noen gang får kontakt med han som ligger der, så får han til å legge hendene på dere. Fordi at han har fått noe av Gud. Han har blitt berørt av Herren så mange ganger, og Jesus har puttet så mye inn i den gutten. Han har en stor plan for han, men han har en stor plan for deg også. Men det er viktig når mennesker blir berørt av Gud, at du lar dem få lov til å få ut det de har fått. Så får han til å legge hendene på deg. Så får han jo bare enda mer, stakkars. Takk, Jesus! Takk, Jesus, at du er. Du er den levende, sanne, rene, hellige Gud. Takk, Jesus, at du er vår lege. Du er vår befrier. Du er alt det du har sagt. Du er konge. Takk, Herre. Takk, Herre. Du er den som døper i hellig ånd og ild. Du er den som berører oss på dypet. Du er den som setter oss fri fra alle slags plager, alle slags sykdommer, alle slags, enhver diagnose må bare bøye seg under ditt navn, Jesus. Jeg takker deg, du er. Og Herre, hjelp oss til å tro deg. Hjelp oss til å tro deg. Ikke tro på vår egen tro, men å tro deg. Amen. Hjelp oss, Jesus, til igjen å sette ordet høyt, for du er ordet. Hjelp oss til å la det smelte sammen med troen i hjertet vårt, og bli levende. Herre, jeg takker deg for at denne helgen skal bli helt spesiell. Ingen helger er like. Med denne helgen så skal man få lov å kjenne at sannelig Herren var på dette sted. Så bare priser deg, Jesus, for at du skal bare... Bare gjør hva du vil, det, jo, det gjør du allikevel, men hjelp oss til å la deg få lov. Overta møtet, Herre, totalt. Overta, slå gjerne ut meg om du vil, for det er bare du, Jesus, det handler om. Det er bare deg. Bare du, Jesus. Amen. Og amen. Hvem er det som har tydningen på den? Det skal tydes. Tro meg for mitt ord, sier Herren. For jeg er lyset, jeg er sannheten. Jeg har kommet til dere for å vise dere sannheten, sier Herren. For jeg er lyset. Kom til meg, du som strever og har tunge byrder å bære. Og jeg skal gi deg hvile. Jeg skal gi deg fred. Jeg skal gi deg legedom for ditt liv, sier Herren.
For jeg er begynnelsen. Du som søker meg, kom. Og jeg vil gi deg fred, jeg vil gi deg hvile. Jeg vil gi deg min legedom. Og du skal bare rette ditt blikk mot meg, sier Herren. Herskarenes Gud. For jeg er livet. Jeg er lyset. Jeg er den du søker, sier Herren. Hør Herrens ord. Han har talt. Og du gir det skatt.